Jeg leste et intervju med deg hvor du sa at frykten for å skrive dårlig er større enn gleden over å få det til. Stemmer det? Det var veldig pessimistisk, da, men det stemmer vel òg. Når det gjelder mitt mer, når jeg er i det pessimistiske hjørnet, så vil jeg nok si det, ja.